Det man egentlig kan gjøre, man kan bare ta bilder av de filmene som man har lyst til å se her. Så kan man bare søke de om på topday.com. Jeg har lyst på Nintendo Switch, jeg angrer på at jeg solgte den. Skal du lukke den? Hvor mye koster det for meg? Jeg vet ikke. Det står... Hva tok du da? Mozzarella? 42. Skal du ha de to? Jeg kan ikke ha laktose. Åja. Det er så god ut. Plant-based barbias. Er det ikke iskaffe? Er det kaffe? I don't like. Kaffe, sukkeri, drivende. Åh? Det er den du skal ta. Si faen her da. Men du må ta den og prøve den. Nei, det er ikke du. Hva hvis den er dritfær? Hva skjer da? Da liker hun ikke da, så tar hun ikke noe mer. Nei. Skal du ha eplejus? Mm. Wow. Smil til kamera. Der er du, Sara. Vi fant mora vår. Si hei. Si hei til YouTube. Hei til YouTube. Hei, men. Vet du hva er så... harsk? Nei. Oh. Du klarte det, Sara. Du klarte det. Sånn. Nei. I'll let you know how my eyes be. Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til denne unboxingen her, midt i denne videoen. Se her, her kan dere se dere selv. Yes. La oss starte. Direkt unboxing skal vi... Sånn ja! Sånn ja! Oi! Der skal det gå! Der skal det gå! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Sjekk den her! Det er med sånn greie her da, vet du! Så jeg kan ta den over min hjelm! Veldig fint! You might ask. Oh! It can take up this. Very nice, very nice, very nice. Og noe den også kan gjøre. Noe som du finner nedpå her. Så kan den altså gjøre det her. Se. Der ute så får du opp solskjermen. Så kan du ta den over her. Oi, sånn. Og så kan du ta den opp med en knapp. Og der gikk den opp igjen. Very nice!
but you might ask, can I see that a little bit closer? Of course you can. Of course you can. You're on my channel, aren't you? Huh? And I do everything for my viewers. And this is when you might ask, dude, how does it fit on your head? Og det skal jeg fortelle deg. Sånn her. Åh! For en kul transition, you might say. It's epic. Oh, what was that, you might ask? Oh, I'm gonna get you close to your dick. Inn i damedelen. Klapper på. Nå skal du, så bare tar du den tråden her. Easy peasy. Easy peasy. Så jeg håper dere likte denne vloggen slash unboxinga. Oi, jeg glemte capsen. Åh, sånn ja. Så håper jeg vi snakkes i neste video. I don't know how long that will take, but it will be there. I promise. Jeg sa jeg lover, ok? Har jeg noen gang sagt noe jeg ikke lover? Nei, har jeg noen gang... Oi. Har jeg noen... Hva skal jeg si da? Har jeg noen gang ikke holdt noe jeg lover? Nei, tenkte meg det. Ok. En siste ting jeg vil si, hvis du har... Holdt ut denne videoen, så er det å subscribe, like, smash en kommentar, smash en dislike, smash en like, smash en dislike til, og så abonner en gang til. Trykk på bjella. Og så snakkes vi i neste video. Yeah! Bye! Wow.